Du, nå tror jeg jeg fikk en sjukt bra idé. Er du klar? Heisan, en ny dag, nye muligheter her hos Blokk 8. Og i dag skal jeg teste meg som arkitekt. Bonjour. Er det du som er Helena? Ja, velkommen. Så du skal bli arkitekt? Det er det jeg tenkte jeg skulle prøve meg på i dag, så bare starte med, egentlig, med en kaffe. Lager meg en te, jeg. Jeg tar det du tar, jeg. Ja, så vi har akkurat fått oss en ny tomt som vi skal bygge et boligfelt på. Så når vi er i en sånn startfase, en sånn skissefase, så starter vi ofte med penn og papir. Hvor er begrensningene for meg? Kan jeg bare tegne så stort jeg vil, eller? Reglene for denne tomta her, så kan du tegne en bolig på 200-250 kvadrat, cirka. Så er det syd og vest. Da, som har de beste solforholdene, kan man si. Så hvis du har lyst til å starte opp i dag med å tegne litt for hånd. Da gjør vi det. Ha god te. Jeg tror jeg må bare sette den her i mellomtiden. Ikke så. Lykke til! Takk! Du også. Pause allerede. Det er mange linjal. Vi får gå og lete etter den da. Er den her i bruk? Jeg kan bare låne den. Takk. Sånn. Smørebu der. Legger en rulle skimmel her. Sånn. Er det styrke de brillene dine? Nei, det er ikke det, men jeg tenkte for at jeg skulle få litt den respekten her inne. Så. Det går litt sakte der. Ja, hvis jeg skal komme noe videre, så må jeg bare, tror jeg rett og slett bare få ut litt energi. Ass. Du. Nå tror jeg jeg fikk en sjukt bra idé. Hvert eneste møbel i huset kan brukes som et apparat. For eksempel hvis du går bort til sofaen, så er det liksom bare så er det et knebøystativ på baksida. Tenk deg, hvis du kommer inn i garasjen, trykker på en knapp, så bare flipper gulvet seg. Rulleskimmer da kommer opp. Folk i LA, som der bilen kommer opp av gulvet, trykker, så kommer hoppdressen, alle Superman-dressene opp, vet du, av gulvet. LA møter Romerike. Høres ikke det bra ut? Det klinger bra. Hvordan går det? Vil du ha en kaffekopp, eller? Oi, jeg har kommet så langt, da. Spennende. Ja. Jeg følte ikke at hun var supergira akkurat. Var det ikke det, ja? Når hun ser sluttproduktet etterpå, faller helt bladask for prosjektet. Geniet trenger også næring. Hva skal prosjektet hete? Two times world champ. Sånn. Jeg tror du må wrap opp snart, altså. Møtet starter jo om 5 minutter. Jeg er fornøyd. Da drar vi, da. Snø i kolden. Hallo. Hei. Tror jeg lenge til resten kommer over, eller? De andre måtte prioritere lunsjen, dessverre. Så det er bare deg? Adkomsten fra veien er på den siden her. Den kommer rundt her, en sving, og så inn da. Ja, det er sikkert fint å få en landskapsarkitekt med. Det her er på en måte en ja-fase. Jeg mangler en trapp, men bare se vekk fra det. Bare flytt sofaen litt i hjørnet her. Trappa kommer der sofaen ligger. Sofa og TV må vi bare flytte litt inn her, og flytte det her litt bort. På den siden her, så er det et store vinduer. Bare Hvor er det vender mot der? Vi bare vrir det sånn som vi vil, og så kan vi få lyset til å slå lage vår egen sol. Har du sett det speilet de har på rukaen? Da blir det jo en sånn ekstra kostnad med det selvfølgelig, med at du må få opp et helt anlegg for å få inn sollyset som allerede finnes der, kanskje. Da. Soverom i loftetasjen, og så bare store vinduer som bare får inn alt det lyset vi bare manipulerer inn. Har du tegnet dette her i målestokk, eller noe, vet du noe? Ja, altså, nå brukte jeg ikke målestokk, jeg brukte bare linjal. Altså, den der pop-up-plakaten her kan du også få i sånn her luftballong, vet du, sånn som oi, oi, oi. Kanskje med sånn stavtak eller noe sånt. Ja, men det er sikkert noen som vil være interessert i å bo i et sånt hus, det tenker jeg nok. Hva synes du om Jørn som arkitekt, Helena? Jeg synes det er mye potensial, absolutt. Begrensningene, det ville jeg jo si at kanskje er at det at du er uerfaren. Hvis jeg hadde vært arkitekt her på huset i dag, hvilken karakter hadde du gitt da? Det er mange gode ideer, men det er også en del ting du ikke har tatt stilling til og ikke tenkt på, så kanskje 3? Den tar jeg. Takk! Ja, takk skal du ha. Det var veldig lærerikt. La oss oppsummere litt. Arkitektyrket, hva synes du? Nei, jeg synes jo egentlig det har passet veldig fint å kunne sitte og tegne og idémyldre i løpet av dagen. Det er jo egentlig det jeg generelt liker å gjøre. Litt negativ er at jeg er litt redd for å kunne bli overstyrt. Hvis man kunne ha arkitekt med frie tøyler, så er jo det absolutt det morsomste. Ja, ikke bra helt ennå. Abonner på kanalen og se flere yrker jeg har testet her hos Blokk 8.